Hei sann, det herrn Ståle her. Og selvfølgelig, dere vet det, jeg har alt for mye fritid. Men vet du, jeg hadde tatt meg en tur til Unset, jeg. Grenda som vant 4G fra Telenor. For å sannsynligvis som eneste norske journalist, så skal jeg da undersøke hvordan Grenda nå feirer det nye nettet. Det ser veldig stille og rolig ut på Unset, men et eller annet sted så må det jo være noe feiring på gang. Så selv om det er litt grått vær i dag, så tar jeg meg en tur ut i tåka for å se hvordan Unset-tingene feirer. Da har jeg kjørt litt rundt på det her stedet, Unset, som da skal få 4G. Har ikke sett noen som feirer ennå. Da tenkte jeg at jeg skal prøve å finne Masta, som Telenor nå da skal henge opp sitt høyteknologiske utstyr i. Men på grunn av tåka så ble det veldig vanskelig å finne han. Har ikke sett antydning til hverken tog eller bløtkake eller noe som helst. Men jeg fortsetter å lete for å se etter om jeg kan finne ut hvor Unset-tingene feirer at de skal få 4G. Det er fortsatt veldig lite folk å se i bygda, men det er veldig tydelig at de har innsett konsekvensene av at de nå kan få 4G, at tilstrømningen av tilreisende kan bli veldig stor. Derfor har de bestemt seg for at her setter vi opp en bom. Så jeg vil tippe at den er klar samtidig med at bygda får 4G. Ja, nei, da har jeg kjørt litt rundt det på Unset for å prøve å finne noen som feirer at de skal få 4G fra Telenor, men har ikke klart å finne noen. Unset, det er altså bygda som ikke klarte å holde liv i grendebutikken sin, som du ser bak meg her. De klarte også å miste plakattavla si, som sto rett ved grendebutikken. Men 4G fra Telenor, det får de i hvert fall.